Ærede president. Jeg enig med forslagsstillerne i at vi trenger en prinsipiell og bred diskusjon rundt temaet likeverdig foreldreskap og pappastrategi. Prinsippet om barnets beste tilsier at barn må sikres et godt foreldreskap, uavhengig av tilblivelsesmåte og seksuell orientering hos foreldrene. Og det er viktig å ta vare på vår tids respekt for og anerkjennelse av ulike parforhold og familieformer. I den sammenheng vil Høyre fremheve familiens betydning som grunnleggende byggestein i samfunnet, og mener lovverket bør reflektere at mødre og fedre er likeverdige omsorgspersoner, uavhengig av hvordan familien er sammensatt. Høyre mener likevel at det er et grunnleggende paradoks at den åpenbare forskjellsbehandlingen av mor og far i lovverket i dag og i praktiske ordninger eksisterer side om side med ønsket om likebehandling og ansvarliggjøring. Representantforslaget vi i dag har til behandling fra Kristelig Folkeparti tar opp en rekke likestillingsutfordringer. Det er utfordringer som må synliggjøres og som må løses. Når det gjelder foreldreskap, er et naturlig neste skritt i arbeidet for likestilling at menn og kvinner likestilles i ansvaret for barn de setter til verden. Lovverket må gi et tydelig signal om at man stiller de samme forventningene til menn som til kvinner med hensynet til ansvar for barn, og man må sikre at øvrige ordninger og velferdstjenester legger til rette for fedres deltakelse i like stor grad som mødres deltakelse i sine barns oppvekst. Det er fremdeles et mål for Høyre å arbeide for mer likestilt foreldreskap, og at mor og far får like rettigheter. Høyre ønsker et samfunn der alle voksne tar ansvar, både menn og kvinner, og lovverket skal ansvarliggjøre de voksne. Setter man barn til verden, tar man på seg et livslangt ansvar, og da må man også stille opp for de ungene. Selv om det har vært bred politisk enighet om mye av arbeidet som er gjort for å styrke familien og fremme likestillingen de siste årene, så mener Høyre samtidig at dagens ordning med en egen kvote for far ikke er rett vei å gå. Fordi familier er forskjellige, har de også forskjellige behov. Og i Høyre så tror vi at familien er bedre i stand enn staten til å finne ut hvordan foreldrepermisjon skal deles mellom foreldrene og til det beste for familien. Det er viktig at samfunnet gjennom foreldrepermisjonen legger til rette for at foreldre kan være sammen med barnet. Fordi alle familier er unike, så må de ha muligheten til å dele permisjonstiden som de selv ønsker det, og Høyre er bekymret for at flere og flere barn mister tid hjemme sammen med familien sin, nettopp fordi man er mer opptatt av at foreldrene skal ta ut like mange dager foreldrepermisjon, framfor å ta hensyn til at dette er en omsorgsordning for barnet. President, det er viktige spørsmål som stilles og foreslås i dette forslaget. Det er også forslag som det er vanskelig å diskutere, og som ikke minst er sårbar. Jeg vil berømme representanten Vågslid i sitt innlegg i sted, som også belyser hvor vanskelig det er for veldig mange mennesker i Norge som strever med å få barn. Jeg synes det er modig å også snakke om sine egne erfaringer, og det viser også at vi må behandle de spørsmålene her med stor respekt, og vi må evne å sette oss inn i hvor vanskelig de spørsmålene her er for veldig, veldig mange mennesker. Så håper jeg også at det ikke
i fremover vi får en fordomsfri debatt om de spørsmålene her, og at det her er spørsmål som Stortinget vil diskutere i tiden fremover.